Til tross for den farlige gjesten som lusket rundt på Galtvort, insisterte Harry på å besøke Gygrid. Han var spent på å få vite resultatet av rettssaken mot Bokknebb. Var det? Jeg tror det. Stakkars Bokknebb! Stakkars Gygrid, de har henrettet Bokknebb. Se, det Skorpus! Der ser du, Ronny, Skjelskang var uskyldig. Der tok jeg deg, din uskikkelig rotte! Den hunden kan komme seg inn, kan vi også. Jeg lurer på hvor denne tunnelen ender opp. Jeg vet ikke, men vi må hjelpe Ronny. Hørte du noe? Vi klarer jo! Vi må bruke staven samtidig! Vi klarer jo! Vi klarer jo! To stykker! Vi klarer jo! Takk og pris! Sjokoladefrosker! Ah!
Men jeg kan ikke finne noen vei opp. Fortsett å lete. Jeg skal se om jeg kan finne en vei ned. Hvordan kommer vi oss over her? Dragoforskjero! Typisk. Jeg håper det går bra med Ronny. Hallo, Ronny. Sprit i nærheten!